Velkommen til en splitter ny video på min kanal! En ny vlogg fra Kapp Verde! Klokken er nå 16:30, og vi har egentlig bare ligget på stranda, holdt jeg på å si, ved bassenget hele dag. Men nå skal vi på et sånt badeland som er her. Vi skal filme med GoPro'en, så jeg håper det blir bra. Men før vi drar på badeland, så må jo dere selvfølgelig ikke glemme å abonnere på kanalen min. Det kan dere under her, helt gratis å abonnere, og så må du selvfølgelig ikke glemme å bli en del av gjengen. Bli en del av VIP ved å trykke på bjella, og så blir jeg veldig glad. Så gjør det, og så drar vi på badeland! I dag så har vi nå bare ligget litt på bassenget. Ved bassenget. Vi sparte det beste til slutt, fordi i dag er det siste dagen vår. Reiser i morgen. Så i dag skal vi på hai safari. Vi skal vasse, eller bade. Hva sier man? Bade? Vasse litt. Med haier. Så jeg er veldig spent. Jeg blir lei meg hvis ikke vi ser noen haier. Det skal vi nå. Og jeg gleder meg. Jeg gleder meg skikkelig mye, faktisk. Gleder du deg til å se på haier? Vi fikk et hjerte på senga i dag. Solbriller fra isabelshop.no. De er tilgjengelige nå, hvis du vil kjøpe de, kanskje. Og i går så var vi på badelandet. Det var så skumle sklier. Jeg skjønner hvorfor ikke vi fikk ikke lov til å ta med GoPro'en opp og skli med kamera. Det skjønner jeg jævlig godt, for jeg holdt på å dø i den ene sklia. I den blå, den der vrup, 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 så holdt jeg på å dø. Ja, du lo da jeg kom opp. Du lo da jeg kom opp, og du tørte ikke å ta den flere ganger, da. Det er fordi at han mannen skremte meg. Det var en mann som bare, ja, den blå var helt jævlig. Jeg bare, ja, jeg vet. Og jeg synes ikke det var den beste. Ja, nei, men det var faktisk veldig gøy. Men det var skumle sklier, faktisk. Fikk beskjed om å ta med svømmesko. Det har vi jo egentlig ikke. Jeg har jo bare flip-flops. Så jeg tar med flip-flops, og så bare reiser jeg med sneakers bort dit. Fordi vi skal gå på liksom sånne steiner og sånn. Lykke til med det, Isabel. Jeg kommer til å virke foten. Vi er bare her og venter på bussen, så vi tenkte å spille noen runde kort med henne. Victoria blir sur på meg hver gang vi spiller kort, fordi hun taper alltid i idiot. Jeg lurer på om dette blir en bra haisafari eller ikke. Jeg vet ikke om jeg må la hun vinne for at det skal bli god stemning. Cause this might be
chase love, cause when I'm with you I'm in paradise. You know how to make me feel alive. Gotta give me some love, nah nah. Gotta give me some love, nah nah nah. Gotta give me some love, nah nah nah. You gotta give me some love, nah nah nah. Gotta give me some love, nah nah nah. Det var så gøy. Anbefales å bade med haier, folkens. Hopp ut i havet når dere ser en hai. Neida. Men det var skikkelig gøy. Nå har vi bare kommet oss på hotellet, sminket meg skikkelig fort. Tatt på meg noen klær. Altså, jeg har en sånn bikini under her, fordi vi skal på stranda og ta bilder. Yay! Ikke klag, du kommer til å si, ta flere bilder av meg nå. Ha en liten fotoshoot før vi går til middag. Og så er det show i kveld igjen. Siste showet, fordi vi reiser jo i morgen på dagen. Men hvordan synes du turen har vært her da? Er du fornøyd? Jeg er veldig fornøyd. Jeg har bortsett fra ranet da. Bortsett fra at jeg ble ranet? Siden det har vi jo holdt oss på hotellet, og vi har funnet ut at det er masse å gjøre her. Vi har ikke rukket alt til og med. Vi har ikke vært innom klubben, vi har ikke vært innom den ene greia ved stranda. Så jeg kunne tenke meg å komme tilbake. Du vil tilbake, du? Ja. Everybody's been saying that you're up to no good. Everyone has been telling me that you got me hooked. You're playing it big time, you're feeding me lies. Everyone has been bugging me to sever the ties. But I would never, ever, ever would have believed them, no reason. Sometimes the truth is hard to see. But never, never, ever, ever seem to be over. I saw her, so I'm happy I got freed. Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh. Lucky, lucky, lucky me. To smile, but I would never, ever, ever would have believed them, no reason. Sometimes the truth is hard to see, but never, never, ever, ever seem to be over. I saw her, so I'm happy I got freed. Nå skal vi dra. Vi driver og pakker det siste nå, og vi har check-out om halvtime, eller noe sånt. It's been a blast. Yes. Altså, jeg savner Lucifer så mye. Det gjør du hver gang vi er på ferie. Ja, jeg savner han så mye. I hvert fall, altså, det er jo, mamma gjør det jo ikke verre når hun sender snapper av Lucifer hele tiden. Ja. Da savner jeg han bare enda mer. Og ikke én, men... Nei, fler.
Mange. 100 snapper kanskje. Ja. Jeg tenkte i hvert fall å avslutte denne vloggen her. Jeg håper dere synes det var gøy å følge med på dagene våre her i Kapp Verde. Det blir selvfølgelig mer videoer og vlogger der. Så det er bare å følge med videre. Husk å abonnere på kanalen min. Trykk på bjella ved siden av for å bli en del av gjengen. Da får du varsler hver gang jeg legger ut en ny video. Er du lei av meg? Nei. Og så prates vi veldig snart i en ny video her på YouTube. Ha det! Ha det!